Smart bilforsikring bruker ny teknologi for å belønne og motivere til kjøring med flyt. Når du velger smart bilforsikring, får du en smartplugg som du setter i bilen. Den registrerer data fra bilen om hvor mykt eller hardt du kjører. Det er en god indikasjon på om du kjører med flyt. Viser du at du kjører med flyt gjennom året, får du billigere forsikring og er mindre utsatt for skader i trafikken. Smart bilforsikring gir en ny kjøreopplevelse. Du blir mer oppmerksom og en bedre og tryggere sjåfør.